Bernina har utviklet en verdensnyhet som gjør det mulig å sy med inntil 9 mm stingbredde. Enda lengre. Uten avbrudd. Med største presisjon. Høyere hastighet. Og helt stille. Den smarte oppfinnelsen sikrer en intuitiv og enklere håndtering. Og laget av suverene materialer som varer evig. Det nye hjertet I Bernina forener det beste I de to griperteknologiene. Den sentralt plasserte drivenheten sørger med sine to oscillerende aksler for største presisjon og stabilitet, med 1000 sting per minutt. Større presisjon, nesten lydløs. Spolen kan ha mer tråd enn standardspolene våre. Og hver del som kommer I kontakt med tråden nøye utarbeidet og laget av suverene materialer. Den nye Bernina griper for første gang I 7-serien. Nå hos de lokale Bernina-forhandler. Bernina, made to create.